Bojang som starter med ballen. Fasle. Pirå får den igjen. Ute. Maldal har kontroll. Han får Lørenskog flytte opp litt folk. Maldal rydder unna. Rosnes tar ned ballen. Finner Rasmussen. Finner Myhre. Ja, offside. Går langt mot Rififi. Arman Singh vender og vender hjem, tar med seg Gaie, tar med seg Pirot, tar med seg Imad Ohado. Det tønne, Rasmussen skyter, Hasle er tøff og god som blokker, Sola biter seg fast, Andreas Rosnes, tar med seg Stian Mikkelsen, Idland som plukker opp, Rosnes igjen, kipper inn på bakre, der er Mini, nå kan Lørenskog komme, så velger Kauen å spille den hjemover i stedet for å fosse fram, og så er det en grusom feilpassning. Og så får Myhre gå inn i banen. Pirot står på beina. Ja, god jobb av Pirot der. Gaie er først på den. Olsinski og Gaie spiller seg fint ut. Kommer Pirot ned og henter. Fører fram. Og så kommer en ny feilpassning på egen halvdel. Står vel igjen som reddende engel igjen da, når den ikke blir dømt mål på. Frekt gjort. Prøver å sette opp. Får ikke helt kommunikasjon med Lolanin. Drar seg inn. Og så får de brytt den der Rosnes, rett til Rasmussen. Da kan Sola komme, tre mot tre. Pirot litt på etterskudd. Ja, løper seg på plass, Pirot. Og så finner Rasmussen videre. Og så blir de for upresise der. Sola flytter fortsatt opp. Bojang utfordrer, blir for upresist til Ohado. Pirot snapper opp ballen, skyter. Bakrommet mot Vetle Myhre. Det ser ut mer og mer, og så har Lørenskog kommet til flere store målsjanser. Litt nølende stopperspill av Hasle, men Gaie rydder opp. Andreas Rosnes vinner ballen høyt for Sola. Her er Stian Mikkelsen. Kristoffer Rasmussen, kun har skutt, gjør ikke det. Spiller til Vetle Myhre i stedet. Mikkelsen feilvent. Har på seg Gaie. Har Imad Ohado. Og så lobbes den inn mot Vetle Myhre! Åh, han klarer ikke! Rolanti Maldal får tatt ned den på kassa. Rosnes, Erik Bjørn, eller ute Harman Singh, tar ned på kassa, går inn i banen. Der er Rosnes. Skudd i stanse, returen fra Lolanti, Øvernes. Der kunne du fort ha blitt hat-trick på deg, Samuel Lolanti, hvis du hadde vært litt grann med. Bojang, Pirot, Rosnes vinner ballen høyt. Skal vi få et reduseringsmål til Sola her? Gjør vi ikke, Vetle Myhre fyrer. Og på banen så har Lørenskog levert solskinnsfotball også.
I duell med Calderon. Den vinner Calderon og Tønne. Rosnes tar med seg Bjørne. Kan Sola Mikkelsen komme seg rettvent? Klarer ikke det. Pirå maner. Er på plass. Lønnskog, breie stoppere. Kan begge midtbanespillere komme djupt? Og så er det risiko, Olsinski. Det er vel ikke noe vits i å gi Sola noe. Rosnes feilvendt. Ta med seg Maldal. Kampen og utfallet der da. Spesielt den strafferedningen synes jeg var solid. Over Mindset i duell med Thomas Hasle. Rosnes vinner igjen ballen. Den ikke ute. Rosnes slår inn. Rasmussen fyrer. Midt på Kamil Olsinski. Null interesse til å komme fremover nå, Sola. Null. Rosnes har Mathiasen av. Prøvde det i stad. Da gikk han rett utenfor. Gjorde det ikke nå. Vetle Myhre. Øvernes får sette i gang. Sven Kristoffer Rasmussen. Thomas Hasle rydder opp. Vetle Tønne. Rasmussen med ball. Ronald Mathiasen på fart. Ja. Pirro går inn. Banker til med venstre. Får vente bort en mann. Går inn i banen. Skyter via en fot, men han har kontroll. Ronald Mathiasen. Fosse fremover for Sola. Imponert meg. Skal du score da, Ronald Mathiasen? Gjør ikke det.